Hei! I denne filmen har jeg tenkt å vise deg hvordan du kan bruke Studio i Canvas for å gjøre skjermopptak. Studio, det i virkeligheten en programvare som heter Screencast-O-Matic. Og en del universiteter og høyskoler har da kjøpt denne tjenesten i Canvas. Og hvis du nå titter i din Canvas borte til venstre, om du har denne knappen som heter Studio, så har både du og studentene dine tilgang til denne tjenesten, og det kjempebra. Der kan du enten spille inn egne opplæringsfilmer, eller studentene dine kan spille inn filmer. Mine studenter spiller for eksempel inn eksamensbesvarelser på video som de leverer her i Canvas. La oss ta en titt. Når du har trykket på knappen Studio, så kommer du inn i dette miljøet. Ikke bli forvirret at jeg har mange videoer liggende her fra før, du har sannsynligvis ingen. Jeg vil at du titter oppe i høyre hjørne. Oppe i høyre hjørne, her kan du legge til eksisterende filmer du har spilt inn i andre tjenester eller programvarer. Men det vi skal titte på i denne filmen, det hvordan du gjør opptak, og da må du trykke på den knappen som heter Record. Så velger du Screen Capture. Du kunne valgt webkamera også, men inni Screen Capture så kan du også velge om du også skal ha videoopptak av en person, det vi kaller for Talking Head. Når du trykker på denne knappen første gangen, så blir du bedt om å laste ned en liten programvare og installere den. Det du nødt til å gjøre. Da kommer du til en veiledning som ser ut sånn som dette her, og du trykker på Download. Når du har installert denne programvaren, så vil det se ut sånn som du ser ut nå nede til venstre på skjermen hos meg. Det som her, det egentlig brukerpanelet for programvaren. La oss se hva den har å by på. Først må du velge om du skal ta record av skjerm eller webkamera. Når du må gå inn på webkamera, så må du velge her hvis du har flere webkameraer på maskinen din for å velge det riktige webkamera. Når jeg har gjort det, så trykker jeg på Minimize, og jeg tilbake igjen. Jeg har også en mulighet til å velge both, det vil si både screencast, skjermen, og et bilde av meg nede til høyre. Det absolutt å anbefale. Så det spørsmål om hvor på skjermen skal det gjøres opptak. Jeg anbefaler at du går inn på der det står Size, og så går du inn og så velger du Full Screen. Da får du inn alt som på skjermen. Som du ser her på mikrofon så har jeg et lydutslag, det et godt tegn, da har vi lydopptak. Hvis du titter her, så kan du velge hvilke mikrofoner som koblet til. Du har sannsynligvis andre valg enn det jeg har. Det siste valget du skal ta stilling til om du skal ta med lyden på PC-en, eller om du ikke skal ha det. Oftere enn du tror, så det lurt å ha med det som kalles for System Audio, så jeg velger å si ja til det. Nå gjelder det å gjøre klart det man ønsker å ta opptak av. I mitt demotilfelle her, så det nok så mange andre, jeg vil ha PowerPoint som et utgangspunkt for opptaket. Da minimerer jeg Canvas, og så har jeg PowerPoint-presentasjonen min her klar i bakgrunn. Jeg går faktisk og setter på presentasjon, og i og med at jeg to skjermer, så må jeg gjøre en ombytte her, slik at jeg får hovedskjermen på denne skjermen. Og da jeg egentlig klar til opptak. Det noe mer å tenke seg om, hva skal jeg si? Og så trykker jeg på Record nede til venstre. Og så starter opptaket når han har telt seg ned. Velkommen til denne forelesningen der vi skal snakke om hvordan vi bruker Studio i Canvas til å gjøre skjermopptak. Hvis jeg vil ha en pause, så trykker jeg på pause nede i venstre hjørne. Jeg ikke sikker på om du så det ikonet. Hvis jeg nå vil fortsette å gjøre opptaket, så trykker jeg på record igjen. Og vi skal nå se på tjenesten. Og hvis vi går videre i PowerPoint, så skal vi se at i virkeligheten så Studio Screencast-O-Matic. Det nemlig en tjeneste som da innebygd i Canvas og blir nå kalt for Studio. Så trykker jeg på pause igjen nede i venstre hjørne. Og nå jeg egentlig ferdig med den demoen jeg skal vise dere. I virkeligheten så vil jo din film bli lengre. Jeg anbefaler ikke å lage alt for lange filmer. Ikke gå over 10-12 minutter, det det lengste jeg anbefaler deg.
Hvis du har egentlig planlagt å holde en 45-minutters økt, så det ofte lurere å dele den opp I kanskje 3-15 minutter I stedet for å spille en lang film. Det nemlig sånn at det har en stor dropout rate når du går fra 6, 7, 8, 9, 10 minutter og utover. Så min anbefaling et spill heller da inn flere. Nå skal vi se på hva vi gjør videre for å publisere dette. Da trykker jeg på Done. Da kommer jeg opp til et sted der jeg kan trykke på play for å se en avspilling av det som skjer. Velkommen til denne forelesningen der vi skal snakke om. Hvis du ønsker å klippe vekk noe I starten eller slutten, for eksempel klipping eller sånt, så kan vi dra denne her I starten, og vi kan dra tilsvarende I bånd av filmen. Som du ser på skjermen så disse kurvene, det lydkurver, så vi kan se her når vi startet å snakke og når vi sluttet å snakke. Så trenger denne her en titel. Jeg skrev I min første forelesning online, og så det frivillig om du skriver en beskrivelse. Nå må du trykke på upload. Og nå vil det ta ganske lang tid, jo lengre filmfilet var, jo lengre tid vil det ta før denne her publisert. Når han ferdig med å laste opp, så trykker du på knappen continue. Jeg trykker på escape på PowerPointen min, og så går jeg tilbake til studio. Og her I Canvas så vil du se at du får nå en egen videofil som den tittelen du ga filmen din. Hvis du nå går her og trykker på disse tre prikkene, så kan du trykke på de. Og da kan du velge å trykke på share media. Og da kan du trykke på create a public link. Og da kan du gå inn og så kan du kopiere det som står her. Ctrl C så kopierer du. Og så kan du distribuere den linken ut til studentene dine. Jeg skal også vise deg hvordan du kan publisere denne filmen på en side I Canvas. Da har jeg forflyttet meg til et kurs I Canvas, og jeg går inn på en modul, og så, hvis du ikke har opprettet en modul allerede, så kan du trykke på pluss her på modul. Ellers så går du nå på pluss på selve modulen, og jeg velger at jeg skal opprette en side, ny side, og som gir en titel til denne siden. Jeg kaller min for nettundervisning, og så trykker jeg på legg til punkt. Da har jeg fått fram siden nettundervisning. Jeg går inn på siden nettundervisning. Så går jeg inn på rediger. Så kan jeg skrive inn informativ tekst. Etter jeg har skrevet inn teksten så går jeg på en ny linje, og nå vil jeg henvise oppmerksomheten til dette ikonet. Dette nemlig studioknappen I Canvas. Så hvis jeg nå trykker på studioknappen, så åpner den studiobiblioteket mitt. Her finner vi det siste opptaket som jeg gjorde, som jeg nå skal publisere til studentene mine. Trykker på det. Så en mulighet her. Hvis du allow comments, da kan studentene kommentere underveis I video. Det vel og bra, men vit at du ikke får noe varsel når det kommer slik kommunikasjon fra studentene, så da må du følge opp dette her. Så kan du også trykke på dette valget, da blir det mulig for studenten å laste ned videoen, slik at den kan se en offline. Jeg tar av den og velger denne, og så trykker jeg på embed-knappen. Embed vil si at nå setter jeg inn et videovindu inn I Canvas-siden. Og så trykker jeg på lagre, eventuelt lagre og publiser. Og sånn her vil det bli seende ut for studenten når den skal se på filmen du har publisert. Studenten trykker da på play. Velkommen til denne forelesningen der vi Og den følger da undervisningen din online. Jeg håper dette var en liten hjelp til hvordan du kan flytte undervisningen din fra campus til nett. Lykke til med din nettundervisning.